Hei! Velkommen på en meterstokktur i lag med Jesus. I Matteus 14 så står det en fortelling om når Jesus fikk lov å møte veldig mange mennesker. Men aller først så fikk han beskjed om at døperen Johannes var død. Da står det at han gikk i en båt. Og det er nå dere må ha litt fantasi for å skjønne at en del av de personene og båten er en båt med en tommestokk. Men Jesus gikk i båten. Han ville være for seg selv. Men ryktene gikk, og folk fulgte etter han langs stranda. Så når Jesus gikk ut av båten sin og på land, så var det fullt i folk. Alle de som han møttes, hadde han medlidenhet med, står det. Og han gjorde folk friske. Han snakket til dem, og dagen gikk. Og de fleste av dere har hørt at når kvelden kom, så sa Jesus til disiplene at dere skal gi dem mat. Og for å korte litt ned på starten av historien, så står det at Jesus mettet 5000. Utenom alle damene og ungene. Det er ganske mange å mette det. Det kan ha vært omtrent 20.000 hvis vi teller med stort og smått, og alle konene og ungene. Og disiplene måtte være med på den jobben. De var sikkert utslitne etter en sånn dag. Så sier Jesus, dere skal få fri. Nå er det deres tur til å gå i båten. Og så ror dere over til andre siden i forkant. Og meg. Jeg skal komme etter dere. Bare gå. Og det er da det står at Jesus gikk opp i fjellet for å be. Det var en ting som Jesus gjorde helt sikkert oftere enn det står i Bibelen. Men tommestokk så får vi ikke runde former på folk, men dere klarer kanskje å se at Jesus han ba. Det står ingenting om hvor lenge han ba, og det står ikke om klokkeslettet når han gikk opp på fjellet. Men det står at når det er lei til kvelds, så var disiplene langt ute på sjøen, og de rodde hardt i bølgene. De hadde motvind. Jeg rekner med at de hadde tatt ned seilet, for det er kanskje ikke det beste når det er veldig sterk vind, men det står at det var veldig store bølger. De hadde nok vært ute i hardt vær før, så det var ikke det at det var uvanlig med bølge. Men det står at langt ut på natta, mellom klokka 3 og klokka 4 står det, i den fjerde nattevakt, så kom Jesus gående til dem på sjøen. Det rare er at de kjente han ikke igjen. Det står at de skreik. Og hvis dere har hørt hvordan det høres ut når dame hyler for et eller annet, så er det ganske høye hyl. Men når mennene skriker fordi de var redde, så tror jeg det må være ganske høye skrik. De trodde han var et spøkelse, og av en eller annen grunn så hadde de peiling på noe om spøkelse. Og når englene kom til jord, det første de sa så var dette at vær ikke redde. Men det første Jesus sier til dem er, vær ved godt mot, sier han. Vær ikke redde. Og da er det at vi har Peter. Kanskje den mest frimodige av disiplene. Han sier, Herre, er det du? Hørte dere det? Han var nemlig ikke helt sikker enda på at det var Jesus. At det var Herren hans. Er det du? Så si at jeg skal komme til deg på vattnet. Og Jesus er frimodig igjen og sier, kom igjen, Peter. Og han stega ut. Ut av båten som da var den trygge plassen, fordi bølgene var så høye.
Men hva skjer? Peter gjør akkurat sånn som deg og meg. Han kikket seg rundt og så bølgene og vinden. Og så står det at han sokk. Det første han da tenker på, som sikkert du og meg ville gjort hvis vi var på sjøen og sokk, for det er min skrekk, å søkke og drukne. Så roper han. Og det er så stilig når det står i den nye Bibelen. Det står, berg meg, Jesus. Berg meg, Herre. Og da er det at Jesus tar tak i Peter og løfter han opp. Der står han, grep tak i han med en gang. Og så får han lov å stå på sjøen i lag med Jesus. Så sier Jesus til han, hvor lite tro du har, Peter. Hvorfor tvilte du? Ups. Er vi litt like Peter her? Som tviler når bølgene blir høye og vinden blir ganske sterk, og når vi ser på oppgavene vi har i våre liv. Enten det er dere som går på skole, enten det er konflikt i vennekretsen, eller det er studie eller jobb, eller uansett hva vi møter i livet. Så er det få av oss som gjør det som Peter og får gå på bølgene. Men de fleste av oss har bølger og vind som ødelegger og skaper tvil i vår tro i forhold til Jesus. Fordi vi vil så gjerne klare det meste alene. Og Peter han hadde kanskje et øyeblikk av at dette gikk jo veldig bra. Nå går jeg på sjøen akkurat som Jesus. Jesus tok han i hånda, og så står det at de steget opp i båten igjen. Så står det at det ble stille. Sjøen ble helt, helt stille. Flat som i pannekaker, bruker jeg å si da. Det stilige er at de som satt oppe i båten, som bare så på dette på avstand, de skjønte at Jesus var Guds sønn. Hvis du og meg våger å gjøre det som nok er utfordring i livet vårt, som vi selv synes er vanskelig, oppgaver som blir for store eller vi synes er for vanskelige, hvis vi våger å gjøre det Gud ber oss, så tror jeg at de som er rundt oss kan få se et gløtt av hvem Jesus er. Guds storhet. Peter var den som vågde seg ut av båten. Det kan godt hende at de som satt opp i båten i lag med Peter angret litt. Det står det ingenting om. Det kan hende de angret at ikke de gikk ut av båten i lag med Peter, for da hadde de faktisk fått opplevd litt av det samme som Peter opplevde. Det hender vi må stege ut av båten, ut av vår komfortzone, ut av det som er trygt og godt og sikkert, og som vi vet på forhånd. Det er tøft. Det er utfordret. Men vi vil få oppdaget hvem Jesus er. Og av og til er det tryggest å sitte i båten og være der med alle de andre som er betraktet. Men kanskje er du en av deg som skal våge deg ut av båten. Ta noen steg selv om det er skummelt. Det er utfordret. Du kan føle deg på gyngende grunn, og du vet ikke alltid svaret, du vet ikke alltid hva du skal si. Ta et steg ut av båten i lag med Jesus. Og han griper inn, han er der, han tar tak i deg, han hjelper deg, han slipper deg aldri. Lykke til. Vi prekes.